Hun er sterk, vakker, men også litt stygg. Hun kan spille overrasket, sår, gråte på kommando, gå kommando. Sporty, allergifri, har førerkort i klasse B. Snakker norsk, fransk, engelsk og dansk. Er trønder, men bare når du har lyst. Vanskelig? Nei, lett å ha med å gjøre. Veldig lett. En enkel kvinne kan godt spille Ibsens Nora, men også klatremus, for hun må bli en klatremus. Lære seg å klatre. Klatre til toppen. Hun er Lina Hindrud.